Hei, mitt navn er Hans Jakob Dahl. Jeg er daglig leder av Pilegrimsenter Dovrefjell. Vi er på Hjerkinn på Dovrefjell, 965 meter over havet. En vanlig kirke, som alle andre. Ja, på ett vis, den brukes til dåp, bryllup, gudstjenester. Men samtidig har denne kirka de senere årene utviklet seg til en pilegrimskirke. Den ligger på pilegrimsleden over Dovrefjell, og er et viktig sted på veien for pilegrimene mot Nidaros. Hvert år arrangerer vi pilegrimsdager på Dovrefjell her, 10.–20. juli. Kirka er åpen hver dag, det er tidebønner, det er informasjon for pilegrimer. Og de aller fleste som går over fjellet her, er innom nettopp Øysteinkirka på Dovrefjell. Denne kirka har en spesiell utforming. Den er tegnet av Magnus Paulsson. Den sto her i 1969 og var ferdig og ny, og ideen hans, det var helt sikkert Snøhetta. Han formet kirka etter fjellet. Øysteinkirka er oppkalt etter, ja, ikke erkebiskop Øystein som mange tror. Den er oppkalt etter kong Øystein, Øystein Magnusson, som var konge i Norge fra 1103 til 1123. Han som lot bygge selehus for færafolket over Dovrefjell. Og det er nettopp et slikt selehus, et besøkssted, et hvilested, Øysteinkirka ønsker å være for pilegrimer og andre besøkende i dag. Så jeg håper å se deg en eller annen gang under pilegrimsdager eller på pilegrimsvandring her på Dovrefjell.